Hei, Kristoffer Ekser her. Vi driver jo en del med reklame, og en av tingene som vi leverer er skilt. Og når vi da skal montere, så må vi av og til opp i høyden, og da er det godt å ha en lift. Og den leier vi fra Liftutleie Sør. Som den liften som står bak meg her. Det er ikke bare vi som er godt fornøyde med Liftutleie Sør. Vi har også Svein med oss fra Element Bygg Pinnesdal. Og Svein, vil du fortelle litt om hvordan, hvordan du opplever Liftutleie Sør? Jo da, det kan jeg. Vi har godt samarbeid med Vidar der på Liftutleie. Han leverer jo til alt vi trenger, både bomlift, sakselift og teleskoptrykk. Og leverer når vi skal ha det, får det akkurat når vi skal ha det, og gunstig på pris. Og, ja. Veldig bra. Liftutleie Sør er som sagt veldig gunstig på pris. De har veldig god service. Og du kan gå inn på liftutleiesør.no direkte, se utvalget og boke lift som du trenger til leie.